Ja, Feiring. Skal vi da la han radarkongen slå til igjen? Hver gang fuglene kvitrer og våren er nær, og naturen forgylles av vårsolens skjær, og de unge drar ut på en måneskins tur, ligger jeg der i grøfta med radaren på lur. Tralala, kvillig didi i busk og i kratt, der ligger jeg og passer på at alle blir tatt. Hei ho, kvillig didi, du ser ikke meg, men de gjør ingenting, så sant er jeg som ser deg. Det finnes mange slags måter å gjemme seg på, når det klukker i bekker og himlen er blå. Jeg er kjærlig oppfinnsom hver eneste helg, for da går jeg på Drammensveien utkledd som elger. Hei og hå, kvillig di, du kan tro det er gøy å ligge på et jorde som en balle med høy. Tralala, kvillig di, men det som er best, det er å stå på veien kamuflert som en hest. Ofte ligger jeg under en gammel syrin, kamuflert som en liten kanin. Jeg har til og med ligget i grøfta ved Frang, kamuflert som en boks torskerom. Alle bilister spør seg selv, vil jeg bli knepet, vil jeg bli tatt? Skjer det i morgen, skjer det i kveld? Jeg svarer dem alltid at det som skjer, det skjer. Vi kniper jo flere og flere. Hvis noen vil krangle litt, kan jeg svare blitt. Se på min lille radar nu. Den viser 95 nu. Og det er litt for fort, heisveis. Det blir 1000 raske peis. Det er veldig gøy å se når tusenlappen daler ned. Og har de drukket mer enn te, kan det hele ende med 4 uker alene på vann og brød og transport med sirene. Adjø, adjø.